Altså, jeg vet ikke om jeg tar med det her, men nå er jeg 1,91, og det er ganske høyt. Nei, det er så nærme 1,90, det er så nærme 1,90! Tror du ikke jeg bare klarte det? Yes! Yes! Så folkens, som dere så, altså jeg har ikke i det hele tatt engasjert meg i det 190 draft-greiene her. Jeg gikk inn på draft, tenkte, ja, jeg fikk 3-4-3 flat. Da er det mulighet for å få høyt rate, da. Satte for meg et mål om liksom 189, liksom der oppe. Og så får jeg først Hummels, så Ronaldo Team of the Year, og så Messi Team of the Year. Og jeg tenkte, shit, nå må jeg sette på facecamen, for det kan bli bra. Og så fortsetter jeg å bygge, Og den ligger på sitt høyeste på 1,92. Da skal jeg begynne på benken. Og Jesus, jeg var stressa. Når jeg var ferdig, så hadde jeg 1,89. Og da kunne jeg begynne å putte inn spillere inn på benken. Jeg hadde blant annet denne Team of the Season. Karn, jeg hadde Royce, og jeg hadde også Bonucci på reservene. Så jeg tok over en etter en, og boom, 1,90. Det beste med det her er at jeg gjorde det med så liten innsats. Jeg bare tenkte, la oss bare ta og sjekke ut det her. Kan det gå? Er det mulig å faktisk få så mange gode spillere og få en 190? Fordi det er mange engelske YouTubere, spesielt engelske, som har brukt tusenvis av norske kroner på å få et slik draft. Altså, jeg brukte 20 spenn, og jeg kommer sikkert til å få de 20 spennene tilbake etter at jeg får pakker og sånt. Og ikke bare det, jeg får lov til å spille med de spillerne her. Så i startoppstillingen så er det Godin, Messi, Bale, Neymar og Ronaldo og Hummel som over 90. Rett under der så har vi da Müller, Iniesta og Benzema på 89. Altså, er dere klare hvor bra det draftet her er? Altså, på denne måten blir det jo enda bedre. Da får vi til og med benka Granero. Det sier jo sitt. La Liga og Bundesliga. Altså, det er et så sjukt lag. Hvis jeg ikke vinner footdraft med det her, så er det noe gærent, og er det noe direkte gærent med meg. Bare se på den benken her, liksom. Det her er en benk som kan fint spille igjen hver startopptilling. Altså, det her er så sjukt. Det her er så sjukt. Hvor mange likes kan vi få for det her? Kan vi få 1000? Jeg vet ikke om jeg er først i Norge til å få til det her. Bare kommenter hva det høyeste footdraftet deres er i kommentarfeltet. Altså, jeg har ikke sett én norsk få til det her, så det er sjukt. Jeg kroner meg selv til den norske draftkongen, rett og slett. Tross det faktum at jeg ikke vant draftkongen sammen med gutta. Men uansett, vi har et 190. Så ja, jeg tror det eneste som vi trenger å gjøre er å gå inn i draft og forhåpentligvis vinne hele driten. Altså, bare se på det her. Det er liksom Messi, Iniesta, Hummels, 190. Åh, det er så deilig. Dagens første lag vi møter opp mot har 1,85. Altså, det er ganske klar klasseforskjell på de lagene der, altså, kompis. Men jeg skal ikke la meg lure. Det er en Di Maria, det er en Ibra, og det er en Ronaldo på topp. Åh, jeg ser den komme, Der, ja, Benzema, den sitter du inn. Ok, null stress, Vi skal bare rett til finalen, vi. Altså, alle kampene før finalen er bare warm-up. Vi skal rett til finalen. Ok, her kommer Royce. Marco. Skal vi der litt til, Marco? Åh, Marco Royce. Lurer på hva et 190 draft kan gi deg? Det er det de kan gi deg. Nei. God redning, kan han få... Åh, ja, han skårer målet. Åh, nei, det der er så dårlig av meg. Hvordan? Altså, de målene der kommer bare boom, boom. De kommer rett med en gang, og så han pisser han jo på meg også, da. Det gjør ikke saken noe bedre. Å, herregud. Hva er det de skal gjøre nå? Jeg må sette en her i hvert fall. Han kommer til å draste. Greit. Hva gjør de? Det der er bullshit. Nei, Ibra. Hvor går han? Det er spørsmålet. Hvor går du? Jeg tror du går til venstre. Nei, du går i midten. Jo! Skår derfor, Ronaldo. Gjør det. Prøv det. Nei! Og så selvfølgelig er det Griezmann. Å, herre mann, hva er det her for noe? Ja da! Herregud, jeg blir så sykt fokusert. Det der er så viktig, det. Andres Iniesta! To butter, vi prøver ut av Mario-typa, og så putter vi Neymar på kant, og Ronaldo inn som spiss. Mario sender igjennom Ronaldo. Ronaldo tar en liten spin der. Han blir helt trill rundt lurt. Nå da, Ronaldo, du er igjennom. Ronaldo, hva er det for en avslutning? Ok, her kommer Bale. Bale. Finesse skuddet. Bale, nei! Ronaldo, der til da. Ja da! Dette er for godt til å være sant. Dette er helt rått. Magien med 190, folkens. Vi legger den inn til Ronaldo, og den går inn. Altså, det var relativt jevnt, men han kommer til å klikke for det. Jeg hadde klikket om jeg hadde vært han. Ok, forhåpentligvis får vi en litt roligere kamp. Det ser ut som et veldig bra lag. Det er nesten full kjemi. Det er Krychowiak og Godin som ikke er på full kjemi. Ellers så er det veldig mange gode spillere. Det er MSN minus da N som er Neymar, og nå er det MSR. Og det er veldig mye skummelere. Ok, jeg sender gjennom der. Åh, se på den passningen der. Det er Iniesta i et nøtteskall. Vi chipper keeperen. Hva sier vi til det, folkens? Åh, ja.
Altså, den stikkeren der fra Iniesta, det verdensklasse. Det beskriver hvor god den spilleren er. Og den chipen der, den ikke så skammelig den heller. Se på Benzema, Benzema bare har full kontroll. Se, så går Müller igjennom, Müller går igjennom. Se på Müller, se på Müller, se på spillet. Åh, se på Benzema, altså det spillet han gjør er rett og slett strålende. Han bare står der og venter på ball, og så får han ballen, og så legger han den videre til Ronaldo som skårer. Altså, det er sjelden at jeg setter så pris på en spiss som ikke skårer, men Benzema gjør en utsøkt jobb når det gjelder å holde på ballen. Åh, det er ikke offside heller, det er Mario, det er Mario, det er Mario, Mario superinbiteren! Han kommer akkurat inn og punkterer med det kampen. Flittig spill. Cheeky passning av Benzema nok en gang. Han er liksom kjernen på topp der. Åh, stemmer det. Det lukter. Åh, ja. Rage quit lukter det. Lukter like godt hver gang. Oi. 90 mot 90. Det er 190 mot 190. Hvordan skal det her gå? Altså, han har ikke full kjemi, så jeg har mer 90 enn det han har. Men fremdeles, det er rating på 90. Åh, kom igjen da, Müller. Send den videre. Bra, Müller. Det her er bra. Nå har jeg på følelse at Benzema endelig kan sprekke den nullen sin. Jeg tror ikke han har skåret enda. Det gjør han heller ikke nå, men Müller. Müller! Når man skårer et brassespark uavhengig av på hvilken måte det kommer, så er det bare å si... Jeg hater ikke livet mitt, jeg får si det sånn. Altså, det der er bra spill. Vi gir den til Ronaldo. Jeg bare sitter der. Jeg forventer ikke noen goal, men det der er jo faktisk utsøkt. Åja, ok, så den går inn, ja. For det er logisk. Ok, Andres, han har lyst til å være med på moroa, han vet du. Sender en om Messi, Messi går innover. Det er det som Messi kan best. Skulle jeg vært helt politisk korrekt, ville jeg påstått å si at det var utenfor feltet, men jeg sier ja takk, jeg. Da er det bare det å gjøre the most out of it. Vi tar og legger den høyt, litt i midten, til venstre. Ok, greit, det var helt motsatt av det jeg sa, men det går inn. Andres Iniesta! Oi! Ay caramba! Gol! Det er Iniesta! Min liten forsøk på spansk kommentator. Ok, Ronaldo! No way! Skal den gå inn da? Åh, herremann! Oi! Ok, greit! Da ble det et mål tilbake igjen da, men vi leder fremdeles komfortabel. Ja, prøv å score nå. Hvis han scorer nå, så er det faktisk en reell mulighet for at han får enda et mål. Men det skjer jo faktisk... Hva skjer? Altså, nå må vi bare legge alle mann i forsvar. Dette skjer ikke. Jeg skal ikke tape denne her. Oi, snakkes! Ok, vi legger den til Captain Hummels, så skal han score det siste målet. Sånn, det er sånn vi gjør det. Kapteinen Hummels, verre er det ikke. Vi hysjer. Han skal ikke spille i gult til neste sesong. Han skal spille i rødt, men fremdeles. Han gjør som jeg befaller, og det er å score om finalen mot et 1,89-lag. Keeperen er på null i kjemi, eller han har sikkert litt kjemi, men på null utifra at han ikke får noen linker. Der ja, Ronaldo går igjennom. Ronaldo legger den i nærmeste. Der er det 1-0 innen ett minutt. Setter den ned. Altså, Ronaldo er her rolig. Ronaldo, han kommer seg igjennom, han går igjennom, han tar en liten rainbow. Åh, det går ikke, men vi fortsetter med ballen i beina, vi fortsetter. Vi går igjennom, og der må det være 2-0, rett og slett. Hva sier vi til det, folkens? Det der blir for lett, altså jeg prøver meg på en litt rolig rainbow der, det går ikke. Men når det er en scoop-turn inn i feltet, så er det ferdig. Der ja, se på den ja, finesse skuddet rundt. Oi, hva er det jeg hører for nå? Jeg hører en gutt grine på andre siden. Ok, han legger inn en corner, muligens at den går inn. Det gjør den faktisk også, det var ikke forventet, men jeg vet ikke hvorfor jeg sa det. Skammekroken! Nei, det der er ikke lov. Nei, det er ikke offside engang. Det er ikke til å tro, er det jeg skal si. Og imellom der ja, Ronaldo, imellom der ja! Nei, men helle! Og nå skal du se, det er ikke noe alternativ engang, for det er Leo Messi uten like, og han setter den rett i kassa, ser du! Kan ikke si jeg hater teknikken, amigo, den der går rett inn i kassa, og der var det plutselig litt mer komfortabel ledelse igjen. Altså, jeg beklager for at jeg ga deg troen, men nå er det på tide å knuse alt håp i hele livet ditt, liksom. Nå er det faktisk ikke noe håp for deg igjen, for vi gjør sånn, sånn gjør vi det! Calma to the calma! Sånn som de liker å si det på godt norsk, 3 goals as quick as light. Og den avslutningen der, kan ikke si så mye på den. Men folkens, jeg tror det er slik at han blåser av kampen nå, og jeg tror også det er slik at vi har vinner draft. Det er så kjipt å være norsk, egentlig. Norge er superior, og vi vinner draften. Det var en veldig kronglig til start. Jeg var dritnervøs, men det ordner seg for snille gutter, er det mamma sier. Ronaldo med banens beste, flyttet han inn da jeg merket at det ble litt problemer. Og så har vi jo 6-3, og 5-3, og 3-0, og 4-3, og det er ikke så viktig. Men jeg vil liksom ikke gå videre. Det er liksom, nå har jeg liksom vinner, og så vil jeg ha det laget fremdeles. Gi meg det laget da, vær så snill, bare gi meg laget. Kan ikke si at jeg hater de stats her, eller? Liksom 200 pluss i målforskjell. Vi har skårt 500 mål, og så har vi liksom vinner 14. Det er ikke så mye egentlig. Og så best teamscore da, 1-90. Nei, det er ikke så stress. Men ja, sett på.
den triste sangen. Jeg kommer til å savne dere gutta. Ronaldo, Müller, Hummels, alle gutta. Jeg kommer til å savne dere så innerst inne, dypt inn i hjerterota. Men så igjen så sier jeg hjertelig takk for disse pakkene. Og jeg tror det der er en 50K-pakke. Jeg kan ikke si jeg hater det. Men jeg skal ikke åpne denne pakka nå. Jeg kommer til å vente til Team of the Season, liksom alle de beste kommer ut. Da blir den her åpnet. Og da kan jeg love deg, da blir det en svær pack-åpning. For det er ikke det siste draftet jeg gjør. Jeg vil at du skal anbefale meg et draft jeg kan gjøre i neste video. At jeg må plukke Team of the Season-kortet hver gang. At jeg må plukke Man of the Match-kortet hver gang. At jeg må plukke Legende-kortet hver gang. Så gi meg utfordringer, og jeg tar dem på strak arm. Videre så er jeg litt usikker på om jeg kan la webcam på hver eneste. Det er litt stress å kommentere i liksom sammenhengen i liksom to timer. I denne episoden i hvert fall så måtte jeg klinte med det, for det er 190 draft. Hvem vil ikke se 190 draft? Sant også, så ja, jeg håper dere har trivdes. Jeg håper dere har likt denne videoen, og hvis dere har, legg en like. Kan vi nå, la oss si, vi prøver på 1000 på den her også. Nå 1000 likes, så kommer det mer drafts. Utenom det, så abonner for mer. Jeg har vært en dulle, du har vært en legende, og vi snakkes.